4 5 Kom igjen 6 7 4 halvveis, kom igjen 5 6, kom igjen Stark, stark, stark Hopp, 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 kom igjen Hopp, hopp, halvveis, kom igjen 3, veldig bra 4, Superbra, kom igjen! Kjør på, kjør på, kjør på, kjør på, kjør på! Helt til slutt, helt til slutt, kom igjen! 7, bra! 8, kom igjen! Kom igjen! Stopp! Bra! Bra! 2, kom igjen! Fint! 3 Kom igjen! 4, 1 6 7 8, kom igjen! 9 Bra Kom igjen Hofta opp Hips opp, hips opp Kom opp